Yo, kjære folkens, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video her på min kanal. Og velkommen til en ny vlogg. Jeg ser kanskje litt trøtt ut, og jeg er også ganske trøtt. Kom nettopp hjem fra skolen, og det har ikke blitt så veldig mye søvn i det siste. Fordi det er jo siste halvåret, mye prøver, veldig mye jeg må få gjort. Så jeg vurderer å ta en powernap nå snart, så jeg ikke er så slapp i denne vloggen her. En ting som var litt rart, er det at den siste uken så har det vært veldig varmt. Det har vært oppimot 10-12 grader ute. Det har vært sol. Jeg har gått med litt vest, i stedet for sånn feit vinterjakke. Det kunne jeg ikke i dag, siden nå er det minusgrader ute. Og det har plutselig begynt å snø igjen. Yeah. Nei, det er rart altså hvordan været bare switcher om helt. Men ja, som sagt, så er det ikke så lenge siden jeg kom hjem fra skolen. Det betyr at jeg må få i meg noen gains, noe mat. Heldigvis så har vi noen rester. Det er pasta, skinke, salat. Ja, en god blanding som skal inn her. Der ja, nå snakker vi. Jo, jo, jo. Ok, boys and girls. Det er litt senere nå. Mørkt ute, og jeg tenkte at vi skulle gjøre noe av det jeg liker best. En late night workout. Jeg bare digger å trene på kvelden. Klokken er 9, så det er jo, ja, relativt sent. Men vi må få til en økt. Jeg spiste jo noe middag i sted, men jeg trenger litt energi før treningen. Så da kjører vi på med den bad boyen her. Litt chocopops. Og den her faktisk. En stim free pre-workout. Der da, null koffein. Klokken er jo 9, så hvis jeg hadde tatt vanlig pre-workout med sånn 300 milligram koffein, så hadde jeg sikkert ikke sovnet før i morgen, klokken 5 på morgenen. Så det blir denne. One big scoop for the boys. Se på det. Tre minutter til bussen. We go gym! Alright, we go gym. We go gym! We go gym! Alright, da er økten ferdig. Hvis jeg skal rate den fra 1 til 10, så vil jeg si at den var en 6'er. Helt ok. Ikke den beste, men yeah! Ok, så det er en ny dag, og jeg våknet i dag og tenkte, jeg har jævlig lyst på en burger. Det er en god stund siden jeg har spist det, og ja, jeg synes det er på tide med en digg, saftig burger. Men vi gutter er litt usikre på hvilken burger vi skal gå for i dag. Så jeg spurte dere på Instagram, la ut det her og spurte om, ja, hva er Oslos beste burger? Jeg fikk mye forskjellig, men det er også noen klare vinnere her. Jeg tror gutter er her, så ja, la oss gå og spise en burger. Vi befinner oss nå på Burger Shack. Nei, Shack. Vi befinner oss nå på Burger Shack. Boys er her. Vi har fått mat nå. Jeg gikk for en berliner og curly fries. Her har vi det. Ser jævlig saftig ut. Gleder meg til å teste. Det blir første måltid for i dag. Her har vi teriyaki chicken. Crispy. Parmesan fries. Ja. Med shakti. Test test, først friesa. Digg. Ja, 8 av 10, 8 av 10. Og så burger da. Fortell meg litt om burgeren, fortell meg. Jævlig crispy. Crispy. Bra, den er stekete. Og så. Ja. Den er 7 av 10.
Litt mye teriyaki. Så har vi William da. Hva kjøpte du? Jeg kjøpte en barbecue burger. Og noen curly fries. Mhm. Og en solo da, det må du ikke glemme. Og solo. En liten søt solo her. Ok, jeg ses på den burgeren her. Det var god, ass. Gjør den en 8-10 år. En berliner. Ser jævlig bra ut. Ser du? Ja. Er du ok? Det er som en blanding av burger og kebab. Jævlig digg. Der er det. Det er en berliner. Så det er døende kjøtt og... Ja, det er en biff burger i hvert fall. Ok. Det er jævlig god. Så har vi fries her. Fokus. Curly fries. Det var fete fries, ass. Jævlig gode. Digg, ass. Da er gutta ferdig. Slapp med, kjøre en review utenfor. Da har vi spist på Burger Shack. Dere hørte jo de andre sin review. Jeg hadde jo en burger som på en måte var blanding av kebab og ja, burger. Det var dønerkjøtt. Det var det dyreste de hadde. Tenkte å gønne på, og det var en god burger. Den var litt svær, men jeg har sleit litt med å få hele burgeren ned. Men den var god, og jeg vil si overall så var det en 7,5 av 10. Hvis du skal compare det med andre steder du har spist i burgersteder du har spist, hva er det da? Det er en av de bedre stedene, i hvert fall. Ja, det var digg, ass. Ja. De friesene var nok noe av det beste, faktisk. Ja. Hei. Ok, så vi er back home. Ja, det var jo litt høy musikk inne på Burger Shack, og det var jo copyright musikk. Så ikke så lett å filme der, dessverre. Får et minus på grunn av det. Det er ikke sikkert jeg valgte den burgeren som liksom er best. Men ja, jeg ratet i hvert fall den 7,5 av 10. Og Burger Shack var soleklart en av de som flest folk skrev. Men jeg har lyst til å finne ut hva som er Oslos beste burger. Så kanskje dette på en måte blir en liten miniserie. Eller bare innslag i videoer. Hvor jeg da går til nye steder som dere vil at jeg skal teste. Og så teste de og gi dem rating på video. Kommenter hva dere tenker om det. Younger outside, now they feel like no one understand me. I'm gonna artist, silly, I'm bought, damn me.